Hallo! Hvor er det går? Går det bra med dere? Jeg er evig syk. Det er ingenting som hjelper. Ikke nesespray, ikke syrtek. Jeg er konstant tett i nesa, liksom. Altså, konstant. Jeg er så lei. Det er liksom jeg våkner på natta, og at jeg bare sånn... Fordi at det er tett. Så det er sånn her, jeg må ligge meg på ryggen, og så må jeg ta nesespray. Og så er det helt tett, så går ikke an å dra det inn sånn der. Så jeg må liksom ligge sånn her, og så må jeg høre at nesesprayen etser seg gjennom snørret. Liksom. Ellers så går det bra. Som dere ser i the title, så tenkte jeg at vi skulle expose litt hemmeligheter. Dere har jo ganske mange syke hemmeligheter å komme med, så jeg gleder meg. En av mine hemmeligheter nå for tiden er at jeg prøver å se bort ifra at håret mitt egentlig er gult. Prøver å på en måte lure meg selv til å tenke at det er ikke gult, det er ikke gult. Helt til jeg dro på jobb for noen dager siden. Hvor det var en kid som sa det at du har litt svart hår på toppen og gult resten. Da var det en kollega av meg som lo litt, og så sa jeg... Synes du det er gult, eller synes du det er litt sånn hvitt? Nei, det er gult. Så, jeg må bare akseptere at håret mitt er gult, og så får vi bare move on. Forresten så vil jeg bare si at jeg har blitt shadowbanna på Instagram, tror jeg. Gøy. Så det jeg vil si er at hvis dere har lyst til å være med og dele deres historier til disse videoene her, så er det viktig at dere først og fremst følger meg på Instagram. Og for det andre så er det viktig at dere liker det jeg legger ut, eller reagerer på stories, eller whatever, på en eller annen måte. Fordi algoritme er noe bullshit. Og det er at du får ikke opp. For eksempel hvis jeg kommer opp i feeden og du ikke liker bildet mitt, så kommer ikke jeg til å komme opp i din feed. Fordi det er flere som skriver til meg nå sånn, åh, jeg gikk glipp av det. Det er ikke alltid det at man går glipp av det, fordi at storyen ligger jo ute i 24 timer, men det er mer at storyen min kommer ikke opp på toppen der, helt fremst fordi at dere ikke interakter med det jeg legger ut, og da kommer jeg heller ikke opp. Og da glemmer dere at jeg finnes, og det er greit noen ganger, men da får dere heller ikke vært med. Så ja! Men, vi skal expose litt hemmeligheter. Dere liker de videoene her, det har blitt noen del av de, så jeg gleder meg. Let's dig in! Jeg sov med kjærestens bror. Han er 4 år eldre enn meg. Og hva mener du med at du sov? Hvis det er liksom, jeg ser for meg sånn, hvis man er veldig godt kjent med familien, men er gode venner, så er det sånn at man deler en seng er ok med klær på en hytte langt ut i helvete, og man er hele familien. Da kunne man jo sovet med kjæresten sin. Men hva mener du med sov? Låde man liksom? Because that is not okay! Jeg liker en gutt, og han har kjæreste. Han liker meg, og jeg... Han, men han vil ikke slå opp med dama. Nå kjenner jeg at jeg blir lei meg. Ikke på dine vegne, ikke på hans vegne, hvertfall ikke på hans vegne, men på dama hans. For hvis jeg hadde fått vite at kjæresten min og en annen jente egentlig likte hverandre, men at han var sammen med meg bare fordi at han syntes synd på meg, liksom. Jeg hadde følt meg så jævlig dum. Så gjør dama hans en tjeneste. Be han om å slå opp med henne, eller vær at han er ærlig med henne, fordi at det er ikke bra. Jeg stjal kjæresten til en kjendisunge i Mysen. Mysen kids, ass. Det er ikke bra. Men jeg føler aldri at noen stjeler noens kjæreste, fordi at hvis noen lar seg bli stjålet, så er de jo med på det. De vil bort fra den de er sammen med. Har en pause med kjæresten, eksen min. Vet ikke om jeg vil bli sammen med han igjen. Han vil det. Ja, og noen ganger så må man gjøre det, bare for å få litt perspektiver på ting, og det suger. Og så hater jeg folk som sier sånn, du vet ikke hva du har for å miste deg. Jo, du vet veldig godt hva du har, men du tror du aldri kommer til å miste deg, derfor kan du behandle denne personen som dritt hvis du vil. Men så klarer denne personen å dra fra deg, og da er du sånn, åh, jeg skulle vært bedre. Ja, da skulle du. Fucking crap. Nei, men du får bare fortsette å kjenne på det. Det er fint å vite at han vil det, men prøv å tenke deg at han ikke vil. Han vil ikke han. Han vil ikke han heller. Fordi da kan det hende at du kjenner sånn, oi, ok, er jeg klar for å gå ut i verden alene? Trigger warning. Og du kan spole hit for å komme til neste hemmelighet. Jeg har blitt voldtatt av flere enn én, og orker ikke flere henlagte anmeldelser. Og her føler jeg at jeg har så ekstremt mye å si, men jeg skal ikke gjøre det. Men jeg synes at vi har et forferdelig rettssystem i Norge, og jeg blir så ekstremt sint for at politi og alle sammen oppfordrer folk til å anmelde voldtekter, men så er det ingenting som skjer. Men det som jeg har hørt fra mennesker som har vært åpne om voldtekter, og som har tatt det hele veien, er at om noen år så kan man si, jeg prøvde hvertfall alt jeg kunne, jeg prøvde å stå opp for meg selv, og jeg prøvde å få ting til å bli rett,
Fordi det verste man kan gjøre er å tenke sånn at jeg orker ikke flere henleggelser, og så angrer man på at man ikke prøvde om noen år. Nå skal ikke jeg si at jeg har forståelse for ditt eller forståelse for datt, for hvorfor noen velger å gjøre sånn eller gjøre sånn, fordi at jeg har ikke opplevd det på den måten, men jeg tror hvertfall at det måtte ha føltes bedre av å prøve. Det er veldig vondt å høre at du har gått gjennom det, og det må være en forferdelig sorg man sitter med helt alene, men jeg oppfordrer deg til å si det til noen. Takk for at du sa det til meg. Og jeg kan forstå at man vil tenke sånn som du, at da blir det fortere ut av verden på en måte. Men tenk på de menneskene som voldtar da, som tenker at ja, men hun gidder ikke gjøre noe sett, fordi hun er redd for at det... For de sitter sikkert med en sånn følelse. Så hvis man anmelder, og det blir en rettsak, så sitter i hvert fall den personen og er redd i en god stund, og det fortjener de virkelig. Men jeg heier skikkelig på deg, og jeg håper at du kommer deg over det her fortere enn du tror da. Jeg tisser enda på meg selv om jeg blir 16. Og det her har jeg hørt om at det er flere som sliter med også. Men har du prøvd å oppsøke lege? Kanskje, eller det har du sikkert. Finnes jo sikkert noen type hjelp eller behandling eller tips og råd hvis det skjer. Jeg liker 3 gutter, og alle har hatt noe å gjøre med alle jentene i gjengen. Jeg liker 3 gutter. Hva legger dere i ordet liker egentlig? Er det sånn interessert, kan forstå det, men betatt? Går det an å være betatt av 3 stykker samtidig? Ja, det går kanskje an. Skal ikke jeg være noe dømmende person her? Det virker jo mest slitsomt å være betatt, eller at man liker 3 gutter, for da er man jo 3 personer man må imponere hele tiden. Det unner jeg ingen. Altså, rett og slett. Alle folkene som kommer inn i livet mitt får en eller annen trussel om å holde seg unna meg om jeg ikke skjuler det. Skjuler hva da? Her skjønner jeg ingenting. Om å holde seg unna meg om jeg ikke skjuler de. Jeg skjønner ikke. Min eksbestevenninne har pult min storebror. Jeg snakker ikke med henne lenger. Han vet ikke at jeg vet. Dette føler jeg er en sånn uskreven regel, at sånn søsken til venner, det holder man seg unna. Altså, da jeg gikk på videregående, hadde jeg tidenes crush på storebroren til ene venninna mi. Jeg husker når jeg ble forelsket i han. Eller ikke forelsket da, men jeg husker når jeg ble liksom fikk skikkelig crush. Det var første året på videregående, og jeg ble med hjem til henne. Og så sitter vi på rommet, og ved siden av rommet hennes, så var badet. Og der kom han ut med håndkel over hoften liksom, og jeg bare... Herregud. Ikke røre, bare litt sånn. Jeg husker jeg ville ikke si det til henne, for jeg ville ikke at hun skulle bli ukomfortabel av å ta med meg hjem, bare fordi jeg synes broren hennes var kjekk, liksom. Men ja, det er gross. Jeg synes også det er gross en gutt på 25 å ha sex med en person på 16 år. Det er liksom så vidt. Det er så vidt det går, liksom. Det går akkurat, men det er så vidt. At jeg har mistet jomfrudommen, familien vet det ikke, og det er 7 måneder siden. Jeg bodde jo i fosterhjem jeg, første gangen jeg hadde sex med kjæresten, min aller første kjæreste, og jeg sa ikke det, tror jeg. Jeg tror jeg holdt det hemmelig. Og så husker jeg at sånne ting kunne jeg ikke snakke med mamma om, men jeg kunne snakke med mine andre fosterforeldre, som jeg flyttet til etter det første. Så de kunne jeg stille spørsmål, og det var så deilig at jeg bare kunne ha noen voksne å snakke med hvis det var noe jeg lurte på. Nå, jeg husker ikke noen spesifikke samtaler vi hadde, men jeg vet at jeg kunne snakke med henne om det. Så det var ganske fint. Så jeg beundrer virkelig dere som klarer å ha et åpent forhold med foreldrene deres. For det kan være godt å ha noen som du tenker, yes, den personen den vet hemmeligheten min, og den er trygg hos den personen. Har følelser for noen 10 år eldre, og jeg er 17. Og da lurer jeg på, hvordan utvikler man følelser? Jo, man henger sammen, man snakker sammen, man finner på ting sammen. Og hvilken person på 27 vil henge med på 17? Altså, ikke for å være frekk mot deg, du er 17 år, du er deg, og... Det du gjør er fint, men det jeg ikke klarer å fatte og begripe er, jeg for eksempel, jeg er 28 år, det er som at jeg skulle hatt interesse av å snakke og hatt dype samtaler med en person på 18 år. Nå skal ikke jeg sitte her og leke seg eller voksen, men dere skjønner hva jeg mener, at jeg kjenner jo folk som er for eksempel 20, og jeg merker veldig godt stor forskjell på hva man snakker om og lalala, og hvis jeg tenker sånn, ja... Ja... Jeg vet ikke. Det er fullt og helt lovlig. Jeg bare synes det er veldig rart at det er liksom, når man er så ung. Jeg er så rart.
Når jeg gikk i 7. klasse, tente jeg på et ark på skolen. Det begynte å bli stor flamme, så jeg prøvde å slukke flammen. Men den ville ikke slukke, så jeg løp vekk. Og når vi kom inn til timen, kom rektor og spurte om noen visste hvem som hadde tent på, og ingen visste noe. Jeg har ikke sagt det til noen. Ja, altså, jeg har en litt lignende historie. Jeg vet ikke om jeg har fortalt den her før. Men det var jeg, og så var det jentegjengen min på videregående. Var det videregående, eller var det ungdomsskolen? Gud, jeg håper det var ungdomsskolen, men jeg tror det var videregående. Jeg tror vi var 16 år gamle. Og så på Gol så har vi noe som kalles for skysskroa, eller busstasjonen da. Og der så er det flere sånne busslommer. Det er en ganske svær skysstasjon. Og der er det flere sånne busslommer. Og i den ene busslomma så var det søppelkassa. Og en venninna mi, hun sa, jeg skal prøve å tenne på søppelkassa. Og vi bare sånn, hvorfor det? Nei, hun var litt pyroman, tror jeg. Hun likte å tenne på ting. Og midt i flammen, for det ble flamme, så kommer det en svær mann ut fra skysstasjonen, sånn, hei, hei, og vi bare, og hun bare sto og trampa i søppelkassa og prøvde å slukke den her flammen, og hun fikk det til. Men vi rakk ikke å løpe før han bare, ser hvem dere er, og da stoppa vi. Og så spurte han om navnet vårt, og alle sa feil navn. Jeg hadde ikke gjort noe gærent, jeg bare løp fordi jeg ble redd. Jeg ville ikke tyste på vennene mine og si, det var, hun heter sånn og sånn. Og jeg husker ikke om hun ble tatt. Om de fant foreldrene hennes. Stjeler vibratoren til storesøsteren min når hun ikke er hjemme. Ikke gjør det. Altså, det er ekkelt. Jeg anbefaler ikke gjør det, for at, ikke gjør det bare. Det er ekkelt. Men hvis du liksom på liv og død bare driter i at jeg sier det, så jeg håper du liksom steriliserer den både før og etter, for at, altså, Nei, kjøp deg din egen og heller gjem den under puta eller noe sånt. Jeg er glad for at bestisen min flytta. Hun var sær så irriterende. Jeg var jo det. Jeg var den irriterende personen, fordi jeg aldri satt i ro, og jeg snakket alltid mye, og jeg var veldig barnslig, og jeg husker det var en spesielt som var veldig sånn, kan ikke du bare holde kjeft, eller meningen mine betydde aldri noe, fordi jeg var overalt, og jeg ble ikke tatt seriøst. Jeg ble ikke tatt seriøst. Så jeg gikk jo veldig ofte og trodde at jeg var dum. Og at jeg bare var heldig som hadde noen veninner som ville være med meg. Men at de egentlig ikke likte meg så godt. Men at, ja. Hvorfor sitter jeg og sier det? Hva er det med sånn? Jo, irriterende. Det var det dere snakket om. Men jeg også har også hatt, liksom, personer i mitt liv som har vært irriterende, eller som på en måte har tynget meg veldig. Og da har jeg kjent at det har vært deilig at den personen har flyttet. Så det er lov, helt lov å kjenne på det. Men jeg tenker sånn, det er så mange som sitter i denne situasjonen hvor bestevennen er irriterende og veldig slitsom, men som ikke flytter, og som bare er der hele tiden. Og hva gjør man da? Da må man være åpen og ærlig. Man må sette sine egne grenser og si at nå trenger jeg litt space. Du gjør sånn og sånn og sånn, og jeg gjør ikke sånn og sånn og sånn, og det, jeg synes det er litt slitsomt. Jeg er glad i deg, jeg støtter deg, jeg er for deg, men jeg må. Nå må jeg trekke meg litt unna. Og jeg hadde satt pris på om vennen min heller kunne sagt det. I stedet for å jævla ADHD-unge, stygga, slitsom du er, ikke sant? Så ja, be nice. Be nice. Jeg fant en popstokket utenfor doen på skolen. Jeg tok den med og skulle gå på do før timen startet. Og med et uhell mistet jeg popstokketen opp i do og fikk helt panikk. Jeg ville ikke ta den opp med hendene, så jeg tok dobørsten. Og tok den opp, jeg kastet den fort i vasken og vasket den. Men da hadde jeg brukt så lang tid på do, så jeg måtte gå ut. Etterpå ga jeg den til broren min, og sa jeg bare fant den utenfor gangen i klasserommet. Det verste er at han bruker den hver dag. Ler hver gang. Jo! Det er veldig gøy. Æsj! Så han har egentlig alltid bæsjebakterier på hendene han da. Er under utredning for autismespekterlidelse. Håper innerst inne på at jeg får diagnosen. For at det som veldig mange er sånn, det er sånn der, faen, nå fikk jeg den diagnosen. Men da faller jo biter på plass, og da får du den hjelpen som du trenger. Og jeg er litt sånn nå, at jeg har litt lyst til å, litt som under dyna, bare med sånn her type prat, om autisme, ADHD, Asperger, og flere sånne type diagnoser, at det hadde vært litt kult å lage en serie ut av det. Altså, jeg tenker, jeg vil lage serie ut av alt, jeg liker serier, men at jeg på en måte hadde invitert både ungdom og litt eldre inn for en prat om sånne ting, og sånn, nå får jeg besøk av en jente på 25, hun har autisme, høyt fungerende, for eksempel, eller lavt fungerende, eller middels fungerende, og sånn. Hva slags spørsmål har du lyst til å stille denne personen, hvis du skjønner? Men så bra at du håper på å få diagnosen. Da får du i hvert fall den hjelpen du trenger, om du har det. Og så kan jeg forstå at det er litt sånn, hvis man ikke får den diagnosen, for man kjenner at det er noe med en selv, men så vet man ikke helt hva det er, og så finner man aldri ut av det, og så føler man sånn, hvem er jeg? Hvorfor er jeg her? Jeg har ikke noe her å gjøre, eller sånn sånn der. Men vi krysser fingrene for at de finner ut av det. Jeg er redd for at hvis jeg har én bamse i senga, blir de andre lei seg og sjalu. Jeg tenkte sånn før, og jeg tenkte sånn frem til jeg ble, jeg vet ikke,
20 år eller noe. Så fikk jeg med følelse at alle bamsene hadde personlighet, de hadde hjerte og hjerne. Og jeg var også, altså sånn frem til jeg var kanskje 15-16 år, så var jeg sånn, jeg vet at du egentlig lever. Bare si meg det du har lyst til å si, jeg skal ikke si det nå. Så, sånn er man jo noen ganger. Trekant med mødrene til to medelever på videregående. Og så er det sånn koneklubb som er sånn, du, han Sebastian i 1A, han er veldig digg. Skulle vi spørre til om han har lyst til å ha sex med oss, eller? Jeg vet ikke om jeg klarer å tro på det. Jeg sliter med å tro på det. Men hvis det er sant... Nei, jeg klarer ikke å tro på det. Mathilde her skriver tisse i badebasseng. For dere som ikke vet det, så er det romkameraten min. Men ja, det har jeg gjort. Jeg har også tisse i badebasseng. Det er veldig deilig. Det blir så varmt, liksom. Jeg lå med crushet til bestevenninna mi for flere år siden, men føler meg jævlig enda. Det er fyrfri. Det er ikke sånn. Og da er det litt sånn at man setter det vennskapet på spill da. Jeg bruker å se i skuffer og skap på badet til andre folk når jeg er på do. Jeg gjør det samme. Jeg er så nysgjerrig på hvordan folk organiserer, hva de eier. Det er gøy da å se hva andre folk har for noe i skuffene sine. Men ja, det var videoen. Dere er noen rare skapninger, synes jeg. Men jeg håper at dere likte videoen. Og hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Love you guys. Ha det.